Hei og velkommen til Bertel og Sten Sarpsborg. Jeg heter Ole Kristian og i dag skal vi presentere en ny brukbil som jeg har fått inn. En Mercedes C-klasse, en C180. En 2015-modell. Bilen har kun gått 13 000 km og har en veldig, veldig, veldig fint utstyrt bil. Den har avantgarde utvendig og avantgarde innvendig. Det er en bil som har et panorama glasstak. Han har LED IntelliNed Light system. Vi har parkeringssensorer foran og bak med sånn parkeringshjelp, så han kan også lukeparkere selv. Det er det store navigasjonssystemet på bilen som heter Command. Det er sportseter med justerbar flapp foran på setet. Det er selvfølgelig cruisekontroll, Bluetooth til telefon, kan streame musikk. Det er elektriske vinduer, elektriske speil. Det er lane keep assist. Det er blind spot assist. Bilen har et bagasjerom på 490 liter. Det er også elektrisk, jeg bare trykker her. Så går den opp. Det er også svingbart hengefeste. Du kan holde knappen inne. Så vil kroken komme ut der. Det er bare å trykke på knappen igjen. Så går festen ned. Der oppe. Og da er det bare å lukke igjen. Dette er bilen for deg som er på jakt etter en lett brukt Mercedes C-klasse. Dette her ble kåret til verdens beste bil i 2015. Så kom inn og Bertel og Sten Sarpsborg. Vi tilbyr finansiering, vi tar selvfølgelig bil i innbytte, og vi har gode forsikringsavtaler. Så kom inn om oss, så kanskje dette blir din nye bil.